Hallo, jeg skulle bare si at jeg kom til å lage en video nå fra serien min. Og da kom du bare til å si hallo, det er tilbake. Fordi at jeg spilte en episode før det, som ble ødelagt. Så jeg har bygd masse. Ja. Så det var det jeg ville si. Takk. Ja, ha det.